Hei sånn og sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Rags to Riches her i dag. Jeg håper at dere hadde en fin uke i forrige uke, og at dere har savnet meg. Jeg har i hvert fall savnet dere. Jeg har fått noen tilbakemeldinger fra noen av dere, at dere har gledet dere til mandagen, sånn at det kommer ut en ny episode, og det har vært veldig hyggelig å høre, altså. Jeg setter veldig stor pris på å få tilbakemelding på at dere setter pris på meg. Og ja, denne uka her, den har gått så innmari fort, men samtidig så innmari sakte. Det som er at jeg måtte rett og slett bare ta en ferie. Fordi, en, jeg måtte formatere PC-en min, som ikke fungerte engang. Så det var jo bare bortkastet og masse trøbbel. Og to, så jobbet jeg 100% i forrige uke, og det var stort sett på kveld, altså enten 12-8 eller 1-9. Så det ble litt mye der, og uka før der så begynte jeg å kjenne litt på at jeg følte så mye stressfaktor ved at jeg følte at jeg ikke klarte å produsere tidsnok. Altså, jeg ble så stresset av det, så til slutt sa det bare stopp på meg, rett og slett. Så derfor så tok jeg da en beslutning om at forrige uke det ble en ferieuke fra YouTube. Men jeg ser jo at kanalen har jo ikke vært stille likevel. Jeg har dog sett at jeg har mistet noen subscribers, så det har jo vært litt trist, men jeg håper at de kommer tilbake, og at jeg får mange flere. Og det som er jo enda artigere, er jo at vi endelig klarte 100! Og jeg klarer fortsatt ikke å tro på det, altså det er helt utrolig. Vi er 100, og 2 subscriber, eller så var det 100, jeg er litt usikker på. Men det er 3 siffra, herregud! Det er helt over forventning for meg, altså. Jeg trodde jo at jeg ikke skulle få 2-siffra en gang, så ja, det er helt utrolig. Og det eneste jeg kan takke er dere. Det er dere som ser på meg, det er dere som det er helt utrolig. Altså, jeg blir like rørt og satt ut hver gang jeg for eksempel sjekker norske skimmere. Simmer jeg, og så ser jeg at sjekk ut Simtastic Cassie sin video, bla bla bla. Og bare sånn, hæ? Noen nevnte meg? Altså, det er helt utrolig. Jeg kan ikke sette ord på den gang. Takk. Tusen takk. Så på onsdag så kommer jeg da ut med en ny vlogg. Og det betyr jo at da tar jeg en ny giveaway. Jeg har faktisk ikke helt bestemt meg akkurat nå på hva jeg skal gjøre med den giveawayen. Jeg vet ikke hva jeg skal stille dere spørsmål for at dere skal delta. Fordi på en måte, jeg har jo lyst til at dere skal jobbe litt for det, hvis dere skjønner. Men samtidig så vil jeg inkludere alle. Så jeg har jo prøvd å snakke med noen som jeg stoler på da, sånn til sånne hemmelige giveaways og ja. Bla bla bla, nå snakker jeg dem bort. Men jeg har i hvert prøvd å snakke med dem om hva de tenker at jeg kan gjøre. Og da kommer forslaget med byggekonkurranse opp. Men jeg har ikke lyst til det, skal jeg være ærlig. Jeg vil ikke bestemme hva som er bra og hva som er dårlig. Altså, jeg vil inkludere alle i det her. Så hvis du har noen forslag, skrik ut. Jeg trenger virkelig tips altså, på hva jeg kan gjøre. Men nå har jo ikke jeg spilt noe særlig Sims på over en uke. Så jeg husker ikke hva jeg sa i forrige episode på noe som helst. Altså, hverken Grella eller generelt, oi, det var ikke meningen å slå i PC-en her nå. Men altså, jeg husker ikke hva jeg har lovet, rett og slett, så hvis jeg har lovet en ting, og så ikke gjør det, så beklager jeg. Men jeg husker jo at vi gjorde ferdig soverommet vårt, og så begynte jeg på badet. Det jeg har tenkt er å jukse litt. Jeg kommer til å
Det gjør jeg nå, faktisk. Leie en tjeneste og leie en gartner. Ah, da fikk jeg pustet opp i nesa. Det var litt grusomt. Ja. Men i hvert fall, leie en gartner, det tror jeg er noe som kan hjelpe meg veldig. Fordi jeg har egentlig, den er ikke så stor, men den er stor allikevel. Så det blir på en måte alt for mye for meg. Men ja, så det skal vi da gjøre så fort hun er ferdig med den doen der. Og kan du gå i søppelbøtta? Der. Thank you. Og så tar vi hjemlig gartnertjeneste. Og så tar vi, ok, vi får ikke kaste den, men du kan ta gjøre det vanlig, eller? Kommer den 905? Kan du kaste den? Sånn, ja. Flink, flink, flink. Og så kan du gå og ta deg en dusj, og du vil kjøpe noe som koster 500 millioner, den er grei, og kjøpe noe som koster 100. Den er grei. Det vi skal begynne å gjøre, det er å begynne å... Oi, det så jeg ikke for nå, at vi har veldig dårlig sosial. Så vi inviterer Øyvind bort. Vi trenger noen nye venner også, så det er jo egentlig veldig greit. Hvorfor har jeg sånne der ting ute? Har jeg noen sånn liten unge som har drevet å bølle ute her? Paule Rokka, du har bare lyst til å komme bort til andre tur, nei. I don't want to do that. Inviter inn. Og så kan dere ta og så del bilder. Videre kan du skryte her inn. Forskjell hvit som matbordet. Bli kjent med. Krangle om politikk og krangle om musikk. Det tror jeg ikke at vi skal gjøre. Men vi kan diskutere verdensfred. Det er ikke egentlig så veldig bra med han, men det vi kan gjøre er å se på stjerne. Der er de ferdige med å se på stjerne, og så kan du da gå og spise litt frokostblanding. Ok, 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 ok. Kan du gå og spise? Det er ikke vei til der, ja. Sitte og satt TV-menn. Ja. Jeg ble egentlig stikket nå, takk for at du var sammen. Se oss senere. Ok. Det har jo forresten kommet inn et forslag da, det synes jeg egentlig var litt genialt, og det må jeg prøve å få til. Og det er jo at når jeg kommer litt lenger, eller er ferdig med den challengen her, for det nærmer seg jo faktisk slutten nå, det går jo egentlig ganske fort nå. Men det er i alle fall at jeg da legger inn en sånn liten sånn, sånn at dere ser utviklingen her, men... Det som er at jeg har formatert PC-en min, så da ble ikke videoene med over da. Så jeg må bare prøve å se om jeg klarer å få videoene her som er lagt ut på YouTube fra før, om jeg klarer å få de ut fra der og laste de ned. Men det er jo, selv om det nærmer seg, så er det jo langt unna enda. Så ja. Men det hadde egentlig bare vært litt morsomt å se hvordan Tove har utviklet seg. Jeg skulle egentlig ha tatt bilder av hvordan husene har sett ut i løpet av tiden. Det hadde egentlig vært litt morsomt. Det er sånne ting som er sånn der, det er så lett å være etterpåklok på sånne ting. Men der kan jeg jo egentlig bare gå gjennom videofilmen min, og så bare ta det i hodet, og så bare ser jeg om jeg får... god shot av huset. Altså, det er ikke noe verre enn det, liksom. Liksom. Men det jeg egentlig er litt grann redd for, er at jeg egentlig ikke har noen penger til godeste
Gartner når han kommer. Det ikke helt bra. Kan du gå og ta den frokostblanding? Og så, det jo ikke meningen at han Gartneren der skal være der for å liksom gjøre alt for oss. Han skal jo bare hjelpe oss. Så, oh my god! Kast! Så ja, men altså, jeg må gå og sove nå, og Gartneren kommer om en time, så jeg får ikke noen penger innen den tid uansett. Fordi jeg skal jo tjene penger på hage og søppelbøtta mi da. Så, men altså, ja, jeg håper det går bra. Det ordner seg alltid. Men, ja, fankeren han kom ikke fra mandagen. Eller hun. Ja, det lørdag, så da har jeg hele helgen på å prøve å få det i stand her. Touch up måltid og frokostblanding. Jeg tror jeg kommer til å bli så lei frokostblanding til slutt. Men jeg kan ikke ta meg ro akkurat nå til... Kan du slutte med det der? Men jeg kan ikke ta meg ro til onkel middag, fordi akkurat nå så trenger jeg mer penger. Så ja, sånn er det med det. Går vi og steller hagen? Paolo, kan du slutte å mase? Da ble vi ferdig. Herregud, herregud. Oh my god, det tar så lang tid. Det derfor jeg har lyst til å ha gartner her, fordi det tar alt for lang tid. Jeg tror vi skal prøve å snu om døgnrytmen litt, så jeg tror vi går og legger oss nå. Jeg skjønner ikke egentlig helt hvorfor jeg ser bi. Men det kan være på grunn av at jeg føler at dere er med meg og spiller. Og det er derfor jeg sier vi. Men jeg tar meg selv i det flere ganger at vi gjør det. Vi skal gjøre det i dag. Altså, det er nok på grunn av at jeg inkluderer dere så mye. At det er derfor jeg sier vi. Nei! Åh, nei. Ja, ja. Det var jo bare 3 millioner. Det var ikke så krise. Men... Så gjør vi det der. Så hun står på badet og lager seg mat. Ja, ja. Hva kan man si? Vi kan jo gå og zappe på TV-en. Vi trenger litt humor. Loppemarked er byen. Jeg har ikke ro, Paolo. Jeg har 180 millioner, og gartneren min kommer i morgen. Altså, det ser ikke ut som at dette kommer til å poppe opp i det hele tatt, i denne episoden her i hvert fall. Jeg er screwed. Altså, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre for å få penger akkurat nå. Er det før med å spise, så kan vi ta oss og kaste den der. Er det trist igjen? Kan vi invitere Eivind over? Nei, jeg har ikke lyst til å komme bort til deg en tur. Er ikke han bare en vampyr? Burde ikke han bare blurs the flames eller noe sånt nå? Hvorfor er han trist liksom? Altså seriøst, han bare er en vampyr. Og dessuten, jeg har jo også mods om at jeg ikke skal ha vampyrer. Men det kan være at han ikke
ikke er en vampyr allikevel. Fordi jeg tror kanskje at jeg har skrudda hunden. Han er en vampyr. Fordi jeg får opp hunden hans og viser mørk form. Skjedde noe? Wanna beige. Wanna beige. Det høres ut som wanna beige. In our shelves. Globi Nufa. Jimmy Pamparbo. Ektefelt kompliment. Jeg bare trenger noen å snakke med, altså. Jeg bryr meg egentlig ikke helt om det her. Gjør etterligning. Spør om vampyrhistorie. Han er ukomfortabel, faktisk. Og da blir han glad. Dra vampyrordspill. Jeg er veldig spent på hva det kommer til å være. Be om å kjøpe skyene. Ja, på skyene. Altså, jeg sliter skikkelig til tider med uttalelse etter at jeg måtte trekke en tann, skjønner du. Så, hvorfor ligger vampyrene alltid og lakser min kista? Fordi de er dødstrøtte. Så, altså. Herregud. Jeg skjønner egentlig ikke helt hvorfor han kunne overleve det der, men that is fine. Han burde egentlig bare opp i flammen, liksom. Kan vi gå og stelle hagen? Så, altså, jo mer jeg får gjort det nå, jo kortere tid tenker jeg at gartneren er hos oss i morgen. Er det god, det koster mindre å ha han der. Eller hun da. Jeg trodde sånn seriøst jeg skulle sove med deg. Altså, det her tar så lang tid. Det er helt drøyt. Helt drøyt, altså. Jeg sier det, helt drøyt. Men jeg vet hva, jeg tenker at det kommer ikke til å skje noen ting i denne hagen her nå i dag. Så jeg kommer opp til å avslutte denne episoden her nå. Og så, jeg kommer faktisk med en speedbill i morgen. Den har faktisk tullet seg litt til, så av en eller annen grunn, så det blir ikke en fullverdig igjen, men det kommer jeg tilbake til i morgen. Og så på onsdag så kommer det da en vlogg, og på torsdag så er det Right to Witches igjen, og på fredag så er det Grella, og på lørdag så... Skal jeg prøve å få til en reskullørdag igjen, men jeg kan ikke love noen ting. Fordi jeg har ikke lastet den enda etter at jeg har montert PC-en. Og på søndagen så tenkte jeg at det skulle komme en tips og triks-video på noen spørsmål som jeg har fått i det siste. Så stay tuned for that. Men da takker jeg for meg nå i dag, og takk for at du så på, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!